Velkommen til Verdibørsen her på Alltid Nyheter. Og det er en forkortet versjon vi sender her. Dette er syngende terrorister, og de synger det som kalles IS sin nasjonalsang. Presise stemmedelinger og en sterk underliggende rytme. Alltid mannestemmer. Aldri instrumenter, for det er forbudt, men heftig effektbruk. Ekko og samplinger er tydeligvis tillatt. Estetikk med tusenårige røtter dette, spredt digitalt på alle tenkelige plattformer. Den islamske stat har reist seg, det lød refrenget. Men representerer dette egentlig islam? Walid Al-Kubaisi, du er gjest i Verdibørsen i dag. Og du sier at terrorister allerede har oppnådd viktige seire når det gjelder å stoppe religionskritikken av islam. De ønsker å oppnå tre mål. Første mål, første punkt, de vil skape terror og frykt blant Europas borgere. Og dette vil svekke Vesten. De sier Vesten er sårbar. Og derfor, dette vil skape kaos. I tillegg, de prøver å angripe Vestens demokrati. Hvordan? De angrep ytringsfriheten. Og dette førte til at ytringsfriheten i Europa ble redusert. Om vi liker eller ikke. Om vi tilstår eller ikke, så ytringsfriheten har endret posisjon. Det er mange aviser, mange kunstnere, forfattere vil ikke ta opp saken som gjelder islam. De tenker at vi vil ikke provosere. Dette blir oppfattet som krenkelse, som fornærmelse. Vi får sterke reaksjoner, derfor vi må dempe denne kritikk. Det vil si, ytringsfriheten ble redusert. De angrep vanlige mennesker på gata, ikke sant? Vanlige sivile mennesker. Og da angrep de egentlig solidariteten, fordi solidaritet blant borgerne blir svekket nå. Når folk ser en flyktning fra Syria, de sympatiserer ikke med denne flyktning. Nei, de tenker, han er muslim. Han utgjør en fare. Vi, de ble mistenksomme. Denne sympatien for dem ble svekket. Og dette svekker også humanisme, en av våre verdier i Vesten. Og når dette skjer, når denne terror skjer, hvordan reagerer folk? De sier, vi frykter islam. Det er spontan reaksjon. Vi frykter islam. Og jeg leste en av våre frihetsforkjempere, Hege Storhaug, som jeg har stor respekt for henne og hennes aktiviteter. Hun sa, vi burde ikke ha akseptert moskeier. Vi burde ikke ha bygd moskeier. Og dette, jeg forstår at dette er spontan reaksjon. De fleste sier det samme. Ikke bare nordmenn, ikke bare europeere. Jeg har mange muslimske innvandrere som begynte å tenke på samme måten. Islam skaper problemer, vi vil leve i frihet. Vi trenger ikke disse moskeier. De må stenges. Men på denne måten, når folk tenker på denne måten, så man gjør en stor tabbe. Dette er et nederlag for en av våre verdier. Religionsfrihet. Vi har religionsfrihet. Vi må bekjempe for at religionsfrihet blir praktisert i Norge, og disse tilbedelsessteder og moskeier fortsetter å være aktive. Men kanskje vi burde for eksempel ha tilsyn, kontroll. Myndighetene må kontrollere disse moskeier, må utdanne imamer som vokser opp her i dette samfunnet, som samfunnet stoler på dem, og de kan lede disse moskeier. Det er bare formuleringen, fordi når man sier vi vil ikke ha islam, ikke sant? Det vil si, vi begrenser religionsfrihet, og det er kamp mot våre verdier. Ytringsfrihet, solidaritet, religionsfrihet. På denne måten vil IS med hensikt
angriper verdiene for å fortelle Vesten. Dere er svake. Dette er kamp mot demokratiet, mot det demokratiske systemet. Dette systemet er svagt. Dette systemet kan ikke møte utfordringer fra terrorister. Og derfor, når systemet som blir betraktet av IS som et konkurrerende system for kalifatet, som er teologisk system, dette systemet faller sammen, kan ikke stå imot terror, kan ikke stå imot angrep. Og dette er en del av denne krig som IS gjennomfører. Og så, dette er punkt 2. Punkt 3. De ønsker med dette å splitte folk. Når de splitter, når de ødelegger solidaritet i samfunnet, så de splitter folk til to fronter. Europeere på den ene siden, og de muslimske minoriteter. Og når de muslimske minoriteter blir angrepet, når partier som er innvandrings- eller islamsfientlige kommer til makten, da sier til muslimene, se, det er resultatet. Når minoritetene blir angrepet, hva skjer? De kommer, det sies folk, og leder denne konflikt, og skaper konflikt, mer terror og borgerkrig. Og dette er deres fremgangsmåte. De har gjort dette, jeg har lest deres historie, siden de var bare 11 personer i Fallujah i 2004, helt til nå. Det er bare denne prosedyre, denne fremgangsmåte. De prøver å skape, splitte folk, skape sekterisk konflikt, og de viser seg som forsvarere for denne muslimske minoritet, og leder dem. Det samme vil ønske de å overføre til Vesten. Det er de tre målene. Du har beskrevet verdiene i et liberalt demokrati, der individet har en fri plass, ja. Kan vandre trygt i byrommet, for eksempel. Ja. Men i beskyttelsen, som vi nå ser i Frankrike, er det innført 3 måneders unntakstilstand. Ja. Og i beskyttelsen mot ny terror blir alle individer i samfunnet mindre. Litt mindre. Noen individer som kanskje har en hudfarge, som kanskje har en etnisitet, som man kan mistenke. Mm. Du sitter overfor en på T-banen, for eksempel, eller du går forbi en i byen. Ja. Terror virker jo på den måten utover sin egen handling, fordi den skaper forventning om ny terror. Mm. Dette har du beskrevet som en prosess som kommer til å skje nå. Ja. Hvordan skal demokratiet beskytte seg mot den utviklingen du ser i ditt scenario nummer 3? Først og fremst, denne kampen mot Vestens idealer og verdier må vinnes. Vi må fortsette å være lojale mot våre humanistiske, demokratiske verdier. Ingen kompromiss om disse verdier. Og disse verdier er ikke en belønning til folk som er som oss. Disse verdier er et redskap som løser våre problemer. Hvordan kan du løse et problem med terror uten å snakke fritt og diskutere fritt? Demokratiet må åpne seg for en ny periode, et nytt stadie, hvor først må muslimene gå inn i seg internt og begynne å finne ut hva er grunnen til denne terror. De fleste muslimer, muslimske talsmenn, som vi så på TV, de sier dette har ingenting å gjøre med islam, og islam er god, og islam er imot terror, og disse terrorister er ikke muslimer. Dette er feil. Dette er veldig overfladisk, fordi vi må fortelle folk at vi har en krise i islam. Denne krisen er at islam kan legitimere terror, drap og hat, men samtidig kan tolkes på en annen måte og oppfordre til fred og kjærlighet. Vi må vise folk at vi er villige til å integrere islam i demokratiet,
ikke det motsatte. Vi må ikke kreve at demokratiet integrerer seg i islam. Det er islam som må integrere seg i demokratiet. Vi må åpne oss, og samtidig ingen kompromiss når det gjelder våre verdier, fordi dette er et nederlag. Det vil si, vi kapitulerer. Vi kan ikke stå imot terror med andre verdier enn kjærlighet og solidaritet og religionsfrihet. Det er dette. Ellers, så du husker en person, en stor person som sa, snu det andre kinn. Og de sier dette er toleranse. Jeg forstår dette ikke slik at du gir meg ørefikk, og jeg snur meg og sier, kom og slå meg. Nei, det vil si, jeg snur meg og finner et alternativ til konflikt. De som utfører denne terroren, de har selv vokst opp i de samfunnene hvor de handler. De har gått på skole, de har sittet på kaféen. Men hvordan blir terroristen viss på at denne handlingen som skal gjennomføres er rett? Ja, hvorfor ble disse borgere terrorister? Du stiller dette spørsmålet fordi du forstår ikke dem. De er muslimer, ikke sant? Og derfor du stiller et spørsmål til en muslim. Og da kan jeg svare med å fortelle om en annen terrorist. Han ble født i Norge, vokste opp i Norge. Bodde her i Vergelandsland og vokste opp, flasket opp i Fridtjof Nansens samfunn. Men han angrep demokratiet og regjeringskvartalet i 2011, og han heter Breivik. Hva var det som fikk han til å... Hva er det som forvandlet han til en massemorder? Det er det samme. Fordi de fleste, når de snakker om innvandrere, de vil integrere dem, de snakker om at de må lære språket, de må finne jobb, ikke sant? Dette er noe annet enn integrering. Det er som eksistens. For at man integrerer seg i samfunnet, man må tilegne seg, tro på humanisme, demokratiet, menneskerettigheter. Det er disse ting som hindrer terror. Når man tror på humanisme, når man ser på det andre som et medmenneske, erkjenner det andre fienden som et medmenneske. Dette hindrer terror og hat. Det var dette som gjør at jeg sier om Breivik, han bodde her 32 år, men han klarte ikke å integrere seg i det samfunnet som han levde i. Og det er det samme med disse muslimske innvandrere som kommer til Vesten, lærer språket. Mange av dem snakker fransk flytende. De deler brød og skjebne med andre borgere. Men de klarte ikke å tilegne seg de vestens idealer som forvandler dem til virkelige mennesker som har gode verdier. Nå beskriver du en marginalisert person. Men vi vet at mange av de som har begått terror siden, og også nå, har vært godt integrert. At de har gått på denne kaféen, de har gått på disse skolene, de har fått gode karakterer. Det må også være flere prosesser på gang her, da. Hva skjer med sinnet og sjelen til disse, som tidligere i hvert fall har framstått, ifølge naboene som vi nå har hørt på TV fra Belgia, som har vært godt likt og godt integrert? Hva skjer med de? Hva var det som får en intelligent person, et geni i matematikk, i politikk, som Quisling, til å ha en slik holdning som landsviker? Hva var det? Det er det samme. De i islam, de utgjør en marginal gruppe. For eksempel, antall folk som sympatiserer med IS i Syria er 500 000 i denne situasjonen, mens 23 millioner er imot IS. Så de er en marginal gruppe, uansett hvordan du ser på dem.
Walid Al-Kubaisi, du er filmskaper og forfatter og arbeider nå med en ny bok om islamisme. Og i den forbindelse har du møtt en emir, en av lederne i IS. Du gjengir i en kronikk i Dagbladet hans resonnement om kollektiv skyld i Vesten. Og dette er knyttet til demokratiet, og det opphever dermed forbudet i islam mot drap og sivile, skriver du. Du må forklare denne sammenhengen nærmere. Jeg spurte ham om Charlie Hebdo. Hva skjedde der? Sivile mennesker som ble drept. Og i islam finnes strenge regler om at man ikke må drepe sivile. Han sa, vi har ikke drept sivile. Vi har drept folk som er medskyldige i krigen mot oss. Jeg sa, hvordan? Han sa til meg, våre borgere i Midtøsten, de har ikke valgt oss. Vi har ikke et demokratisk system. De velger ikke oss. Vi kom med makt. Vi styrer dem. Men i Vesten, så enhver borger er medansvarlig når det gjelder hans regjering. Enhver av dem har bidratt til at denne president ble leder i landet. Og derfor de er medskyldige. De valgte sine ledere. De valgte ledere som fører krig. De tenker på denne måten og legitimerer at de kan angripe sivile. Han legitimerte dette på denne måten. Og jeg hørte det samme tidligere. Da motstandsbevegelsen i Irak drepte sivile journalister og, i Irak. Ja, journalister og veldedighetsmedarbeidere og sånn. De sa nesten det samme, jeg husker. De blir ett. Når du snakker med en av dem, som du har snakket med alle, de ser det samme. Men forskjell mellom en intellektuell som studerte for eksempel mastergrad i Frankrike, og en enkel person, ikke sant? Men de ser det samme. De gjentar det de lærte. Og jeg har engasjert meg nesten i 20 år med å lese, snakke med og følge utviklingen når det gjelder islamisme i Midtøsten. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Og det var forfatteren Walid Al-Kubaisi som var din gjest, Olav. Han kom opprinnelig til Norge fra Irak. Og mener altså at kritikk av islam er viktigere enn noen gang, ikke minst fra muslimer selv. Du lytter på Verdibørsen her i NRK P2, og her slipper vi